Ja, dere lytter til evangelist Ove-Jan Ludvigsen i Vekkelsesrøsten, og det er en stor glede å kan møte dere igjen med et nytt budskap ifra Herren. Nå vil jeg ikke just kalle det bibelske budskapet for et nytt budskap, men for det er det gamle og det kraftfulle og det gode evangeliet. Men allikevel så er det mange vinklinger, men selv om det kan være mange vinklinger, så går de alle ut på ett, og summa summarum, det blir ett og samme svar i forhold til de emner man tar for seg og taler over eller har bibelundervisning om. Og i dag så vil vi se litt på dåp konsentrert, fordi at det er så mye mirakelskap og mye dårskap ute og går når det gjelder dåpen og forvirringsforkynnelse og alt mulig av denne av dåp. Og som overskrift så har jeg satt på dette ebne her i dag: gyldig eller ugyldig dåp, eller gyldig, ugyldig dåp. Det klinkende klart, alle former for dåp kan absolutt ikke være riktig. Og hvis vi skal sette liksom fingeren på og poengtere på barnedåp, så er det en stor bespottelse mot Gud og mot hans eget ord å snakke om barnedåp og bruke begrepet dåp i forbindelse med at spedbarn får tre skvetter med hedensk vann bestenkelse over på sitt hode. Så dette kaller man bare for barnebestenkelse. Nå er det, har det seg slik at det er jo til og med profilert pinsepastor Thomas Erlandsen som ser på barnebestenkelse og bibelsk neddykkelsesdåp. Jeg ser der bort ifra et enighetsfenomen som ingenting har med dåp å gjøre, og heller ikke knyttet til det. Og han ser på dette som like godt, og han vil forene dette slik at det ene kan brukes akkurat som det andre. Men vi vil lese hva Bibelen sier om saker og ting. Og der står det i Apostlenes gjerninger, det 8. kapittelet, så står det følgende å lese. Vers 12. Men da de nå trodde Philip, som forkynte dem evangeliet om Guds rike og Jesu Kristi navn, så lot de seg døpe både menn og kvinner. Nå skal vi være klar over at Philips forkynnelse, det var i Samaria, og det skapte stor undring. Han hadde et klart budskap om å bli født på ny, og deretter la seg døpe. Men vi skal legge merke til hva det står. Men da de nå trodde Philip, som forkynte dem evangeliet om Guds rike og Jesu Kristi navn, så lot de seg døpe både menn og kvinner. Altså ser vi at dåpen der ble knyttet til navnet. Til Guds navn ble dåpen knyttet til. Og det var en dåp med full neddykkelse. Men det står ingen steder i Bibelen, du finner det ikke noe sted, at dåpen ble knyttet til guddommens titler, Fader, Sønn og Helligånd. Det finner man aldri dekning for i Guds ord. Og vi skal se litt videre, for det er interessant med Bibelens budskap. Og her står også at da Philip steg opp i den vogna til denne hoffmannen, så står det at hoffmannen, han ble jo frelst,
For Philip han la ut foran ifra profeten Jesajas, og da Philip hadde lagt ut for denne hoffmannen, det står også i Apostlenes gjerning 8, så spør Philip han, tror du av hele ditt hjerte at så kan det skje? For det var jo hoffmannen som sa at her er vann, og hva er til hinder for at jeg kan bli døpt? Og da svarer hoffmannen, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Og da bød han å stanse vognen, og de steg begge ned i vannet, både Philip og hoffmannen, og han døpte ham. Men vi ser at det var forbundet og relatert til Jesu Kristi navn. Og det var en dåp med full neddykkelse. Og det er ikke dekning for noen annen dåp i det hele tatt i skriften. Det eneste riktige vi fikk med oss, vi som ble døpt første gang iblant pinsevennene, det var neddykkelsen, måten å gjøre det på. Den praktiske, fysiske måten, det var neddykkelse. Det fikk vi med oss fra pinsebevegelsen. Men ellers så er ikke deres måte å døpe på i overensstemmelse med skriften, og heller ingen andres måte å døpe på er i overensstemmelse med skriften dersom de døper i titlene. Samme om det er neddykkelse aller så mange ganger. Derfor er en dåp uten å bli døpt i Jesu navn en ugyldig dåp. Men en dåp hvor mennesker blir begravet, neddykket i vann, i Jesu Kristi navn, det er en gyldig dåp. Men alt annet er ugyldig. Bibelen gir ingen dekning for det. Og derfor ser jeg på min første dåp i titlene som ugyldig og totalt forkastelig i forhold til hva Guds ord sier om dåp. Og hvis vi leser videre i Apostlenes gjerninger, og vi leser i det 10. kapitlet, og vi leser i vers 48, det er vel her hvor Peter forkynner evangeliet i Cornelius' hus, hvis jeg ikke ser helt feil her. Og der var det mange som ble dømt, som ble døpt. Og så står det i vers 48, underligt. Peter sier, kan vel noen nekte dem vannet, så de ikke skulle bli døpt? Disse som har fått den hellige ånd, like som vi. Altså, de var kommet til tro på grund av en bibels forkynnelse, de var blitt født på ny, og de hadde mottatt den hellige ånd. Og så stod det en ting igjen, det var vannet, det var begravelsen med Kristus i Jesu navn, for den som er døpt til Kristus har iklett seg Kristus i hans navn. Og vers 48 står der, og han bød at de skulle bli døpt i Jesu Kristi navn. Han bød at de skulle bli døpt i Jesu Kristi navn. Man finner ingen dekning for i Bibelen at det står, og han bød at de skulle døpes i titler. Men man finner overalt at de ble døpt i Jesu Kristi navn. All dåp som ikke utføres i dette navnet er en ugyldig dåp, og den er ikke akseptert eller godkjent av Guds ord. Og der ser jeg bort ifra barnebestenkelsen, for den har ingen relasjoner til skriften. Den er så langt på de hedenske vilfarelsens veier som den overhovedet bare kan komme. Da står det at Peter og han bød at de skulle bli døpt i Jesu Kristi navn. Altså det var en befaling. Det var en ordre. Når mennesker blir født på ny, etter å ha kommet til troen og mottatt den hellige ånd, så er det det som står igjen, dåpen, å bli døpt i vann med full neddykkelse i Jesu Kristi navn.
Du som farer rundt med noe annet, du burde revurdere ditt syn når det gjelder dåpen. Derfor så ser jeg på all form for dåp og barnebestenkelse og alt sammen som totalt ubibelsk og kan absolutt ikke aksepteres. Det er ugyldig, men all dåp som foregår i Jesu Kristi navn, og da taler jeg om en dåp med neddykkelse, begravelse med Kristus, i dåpen til døden, i Jesu Kristi navn. Det er Bibels dåp. Der finnes ingen annen dåp enn denne. Vi leser i Apostlenes gjerninger 19, vi leser vers 4 og vers 5. Da sa Paulus, Johannes døpte med, det var der Paulus forkynte til Efesus, evangeliet. Og der taler han til folket og sier, Johannes døpte med omvendelsens dåp, og sa til folket at de skulle tro på dem som kom etter ham, det er på Jesus. Johannes døpte med en dåp som var så viktig at den omtales som omvendelsens dåp. Så det måtte jo være en dåp som var nødvendig den gang. Og han sa til folket at de skulle tro på den som kom etter ham, det er på Jesus. Og så står det videre i vers 5. Da de hørte dette, lot de seg døpe til Herren Jesu navn. Noen engelsk oversettelser står det vel, lot de seg døpe i den Herre Jesu navn, eller Jesu Kristi navn. Så gjennom apostlenes gjerninger og alt sammen, så finner vi ingen dåp som foretas eller har blitt foretatt i titler eller i andre formularer eller formuleringer. Men kun denne dåpen er bibelsk. Neddykkelsesdåp i vann i Jesu Kristi navn. Du som forsøker deg på noe annet og er med på noe annet, du inngår en pakt med ubibelske seremonier og hedenske skikker, fordi at du tror ikke på skriftens klare budskap om først å bli født på ny og deretter å bli døpt i Jesu Kristi navn. Så derfor vil jeg oppfordre deg, oppmuntre dere til å gå inn i skriften, dere som står på et valg når det gjelder dåpen, slik at dere blir døpt riktig med en gang, i stedet for å få se det senere, og da må døpes om igjen, på grunn av likegyldighet ved første gangs dåp. Jeg sier det bare slik det er, for jeg kjenner til det, og jeg vet hvordan det fungerer. Og når det står i Markus 16, sier jeg altså at den som tror og blir døpt skal bli frelst og så videre, altså dåpen og frelsen kommer av tro. Ingen kan bli frelst eller døpt uten at det skjer ved en tro på Guds ords forkynnelse. Og når Jesus ga den ordren i misjonsbefalingen, i det dere døper dem i Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn, så vil jeg dere skal legge merke til hva Jesus sa. Altså, i det dere døper dem, legg noe merke til hva Jesus sa, i Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Her avslutter han med navn i entall. Og det er fordi at han tok med seg hele guddommen, og så sa han, i det dere døper dem, i hele guddommens fylde. For Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd, det er funksjonene i hele guddommen, og den ligger i Jesus Kristus. Han er guddommen åpenbart i mennesket, og for de som da skal bli døpt til Kristus, må også døpes i hans navn, i Jesu navn. Peter forkynte jo dette ganske fort i Apostlenes gjerninger, kapittel 2, og så videre. Der står det, kapittel 2, Apostlenes gjerninger 2, og vers 41, så står det klart og tydelig,
veldig klart. De som nå tog imot hans ord ble døpt, og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler. Men det som det faktiske forholdet, det at alle de som ble døpt, de ble døpt i Jesu Kristi navn, for det leser vi ut videre gjennom apostlenes gjerninger. Så du som døpt med en dåp, treenighetsdåp, du ikke døpt i henhold til det bibelske budskapet og profetiske utsagene om bibelsk dåp. Husk på det. Og derfor så vil jeg være tydelig og klar i min tale og min undervisning når det gjelder dette. Nemlig det at all dåp, uansett hva slags dåp det er, nå må vi se bort ifra barnebestenkelse, for det er en bespottelse å bruke det ritualet og den praksisen og inkludere det i begrepet dåp. Det er en bespottelse mot Guds ord, for det har ingenting med dåp å gjøre. Nå, all dåp, bortsett fra det der, blasfemiske greiene der, som utføres i titler, ikke i navnet, det har ingen relasjoner til skriftens budskap. Og det må vi ha klart for oss. Her boken. Denne boken her, den forteller oss hva slags dåp alle de som blir født på ny skal døpes med. Jeg ønsker ikke å fordømme mennesker som ikke døpt i navnet, men jeg ønsker å være en vektor i tiden som kan ha et klart og tydelig budskap, slik at ingen skal misforstå hva en bibelsk dåp er for noe. Det er helt klart og sikkert. Og da vil jeg bare si, før jeg avslutter, Gud velsigne deg som lytter, og stå på et valg når det gjelder dåpen. Gå inn i skriften og sjekk om ikke det stemmer det jeg har sagt her i dag til deg. Og du vil finne ut 100% sikkert at dette som du har lyttet til nå, det stemmer med ordet, og det ordet vi alle skal følge og må følge, dersom vi vil være identiske med ordet. Avviker vi fra ordet, så vi uidentiske med ordet, og vi uidentiske med Jesus Kristus. For det han som ordet åpenbart, og det han som har gitt oss det budskapet som står i denne boken her. Gud velsigne dere til å ta imot evangeliet slik som det er, både om frelse og om dåp og alt annet som Guds ord taler om i Jesu Kristi navn. Og jeg anbefaler til slutt alle og enhver som lytter. Påkall Herrens navn, for da skal dere bli frelst. Det er menneskets redning, det er frelsen i Kristus. Alt annet forkastelig og hjelpeløst og uten nytte til noen ting. Derfor mitt ord til deg i dag. Søk Herren, påkall hans navn, og du skal bli frelst. Da vil vi be til slutt. Far i himmelen, takk for ditt ord, takk for din kraft. Takk for din omsorg, Jesus. Takk for ditt kall rett inn i menneskers hjerter når det gjelder bibelske sannheter om frelse og annet og hva det måtte være. Men jeg takker deg fordi at du en kraftfull og mektig Gud som går inn i hjertene, og der taler du til de hungrige og lengtende om hva som rett, og veileder dem gjennom ordet ved den hellige ånds åpenbarelse. Jeg ber deg, Gud, i Jesu navn, for mennesker i dag som står på et valg når det gjelder frels og dåp, at de blir grepet av Kristus, grepet av ordet, og får se de bibelske sannheter i det øyeblikket Herrens navn påkalles til frelse for en videre vandring til dåpsgraven i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Og da sier jeg takk for denne gang, vel møtt til et nytt program senere.